Takk, Herre, du er den som råder. Du er den som råder til evig tid. Du er vårt skjold, vårt vern. Du er vårt liv, du er vår tro, du er vårt håp. Herre, du er alt. Herre, uten deg så kan vi ikke gjøre noen ting. Uten deg kan vi ikke leve, rett og slett. Så her vi bare gir møte til deg fortsatt. Må du bare overta alt sammen. Jeg begynner å skjønne disse her dingsene. Det er godt å være her igjen. Det er veldig godt å se at dere har dratt dere løs fra solveggen, eller hva dere holder på med. Det går ikke an å grille heller nå. Det er ikke lov det heller, for det er jo farlig. Det er brannfarlig ute. Ja, vi liker når det er brannfarlig. Det er sånn, Kåre brukte et ord i stad som jeg ikke likte. Han sa noe om å gå på sparebluss. Skal vi liksom gå ned på sparebluss nå i sommertida? Han tenkte nok ikke sånn som jeg tenkte da når han sa det, fordi at det er møtene går ned på sparebluss, men ikke vi. For vi er bærere av Guds ild og Guds ånd. Og i disse sommertider så er det virkelig noe med det at ja, om menighetene går på sparebluss, så har vi fått så mye når vi er sammen at vi har olje på lampene, og vi er tent for å bevege oss ut med det vi har fått. Så dette er en perfekt anledning til å virkelig la det brenne i ånd. Jeg er veldig glad i Gamle Testamentet. Jeg talte litt om det her for en stund siden, så talte jeg om Abraham. Og Abraham, han bar ilden med seg. Han bar alltid ilden med seg. Den dagen som han fikk beskjed om at han skulle ofre løftesønnen, så hadde han med seg både ved og ild. Så trengtes kun offre. Og det må alltid et offer til. Men du må alltid ha ilden med deg. Dette her med brantik i våre hjerter, Emmaus-vandrerne. Det skal brenne her inne. Det skal brenne av Guds kjærlighet. Det vil jeg si vi sanger om det. Og at det, sånn at det brenner i hjertet. Og jeg driver stadig og sjekker det. Solfrid, har du lagt på ved? Har du ilden brennende? Lar du det brenne? Lar du det være der? Jeg må stadig sjekke selv. Fordi at det er stadig sånn at man plutselig man på en måte bare går over litt sånn. Ja, det er sånn passelig temperatur og vi synes det er greit. Men jeg vil ha det gnistrende. Jeg vil ha det så gnistrende at folk rundt meg står, tar fyr. At det er noe med dette her med å la ilden brenne. Ja, vi er så avhengige av å være nær Jesus, for det er han som er bærer av det vi trenger. Altid. Kåre, han sier han vet aldri hvor jeg ender enn jeg skal preke. Og det er, han spurte meg på torsdag, så sier han liksom, ja, hva skal du... Egentlig å spørre meg om det, det er jo egentlig håpløst. Men faktisk så står jeg der hvor jeg var. Altså, jeg har lyst til å snakke om Jakob. Jeg har lyst til å snakke om Jakob fra Gamle Testamentet. Og jeg er veldig glad i skriften, og hele skriften er innholdet av Gud. Og jeg tror, for Jesus han henviste til skriftene. Og hvilket skrifte var det han henviste til? Det var jo ikke Nytestamentet, for det var ikke skrivet igjen da. Jesus han henviste hele tiden til skriftene at de talte om ham. Sånn at skulle du leite til Jesus i skriftene, så måtte du leite helt ifra første Mosebok på hele veien. Jesus henviste alltid til Gamle Testamentet. Der finner du meg, sant? Alle skriftene og profetene alt taler om meg, så derfor så taler jeg med stor frimodighet utifra Gamle Testamentet. Og ja, jeg er en nytestamentlig kristen, men allikevel så er det hele skriften. Hele skriften og hele skriften er til inspirasjon. Det er til å løfte oss og til å vise oss hvor stor Gud er. Og det liker vi. Vi trenger å bli påminnet om det. Og akkurat Jakob da. Jakob er jo han som så himmelstigen og så englene opp og ned. Og i det hele tatt. Og Jakob var jo han som stjal førstefødselsretten fra broren sin. Og Jakob, de fleste vet at navnet hans hadde flere betydninger, og blant det så var det at han var svikefull, og at han var en svindler, at han ikke hadde noe godt med seg. Og så på et eller annet vis
Kristus da, så har han da klart å bli en av de som nevnes når Gud sier «Jeg er Abraham, Isak og Jakobs Gud». Hvordan i alle dager havnet han sammen med de gutta? Hvordan ble det til at hans navn Gud presenterer seg senere i historien, så sier han «Jeg er Abraham». Hvor forsvant lyden? Abraham, Isak og Jakobs Gud. Er det greit å bytte batteri ut her? Jeg kan lukke noe som var skuldt. Ja, det er lyset da. Lyset? Kanskje det må komme bort litt. Jeg har ikke trykket på meg. Ikke trykket på meg. Hva var det igjen? Da er det bedre. Fødselsretten. Så Jakob og Neha kommer liksom etter.
Han har fått dette navnet, at han har vært slu, og at han ikke til å stole på, og så videre, og han lever opp til sitt rykte. Han lever opp til navnet og identiteten han har gitt. Og vi går videre ut i historien, så det jo så at Jakob, han blant de som på en måte bare lurer rundt teltene. Han finner ikke på så mye greier. Esau den som ute og jakter og gjør forskjellig, og Esau favoritten til faren sin. Han favoritten. Alt liksom Esau, Esau, Esau. Og Jakob, han liksom bare, han, men Esau. Og det å ha favoritter ikke av Guds hjerte sånn sett. Gud gjør ikke forskjell på folk. Så her var faren ikke noe særlig smart. Så det var klart at det skapte jo forskjellige bølger mellom brødrene også. Og Esau, han var sånn, han bare fikk alt på et gullfat. Han var sånn, han var ute og hadde farens velsignelse over alt. Og uansett hva han gjorde, så var pappa fornøyd. Jakob, uansett hva han gjorde, så var ikke pappa fornøyd i det hele tatt. Mens mamma hjemme var fornøyd. Rebecca var fornøyd med sønnen sin. Hun hadde sin favoritt, og det var Jakob. For muligens så hva som bodde inn. Fordi at Jakob lengta etter noe. Han hadde en sult i seg. Det var noe ved han som gjorde at han holdt seg nært til teltene. Han holdt seg nært til faren. Han holdt seg nært. Selv om han ikke var akseptert, så holdt han seg nært. Han hadde en sånn sult i seg som han ikke visste hvordan han skulle få stilt. Og den her sulten som han bar på, den jeg har lyst til å prøve å peke på. Den sulten i det at jeg må ha noe mer og sterkere enn det her. Ja, jeg er liksom, jeg er født i en slekt med herlige pastorer. Jeg har liksom, jeg hadde en slektstavla mi, den jo stamtavla mi, jeg jo nydelig, jeg jo Abraham til far. Og så har jeg Isak som liksom ordentlig for meg, og dette virkelig nå slår i bordet med. Alle må jo liksom virkelig forstå min titel og hvor jeg kommer fra, min rang og min stamtavle og alt mulig sånt. Men det var liksom ikke, det var ingen som anerkjente, det var noe han hadde behov for, noe. Han hadde ikke anerkjennelsen til Isak, ingentingen. Så det ender med at når det kommer til et punkt, så stjæler han førstefødselsretten ifra broren sin. Og han tenker, hvis jeg har førstefødselsretten, da vil jeg bli tilfredsstilt her inne. Da, det vil være bedre, da vil jeg kjenne meg bra. Da, nå har jeg førstefødselsretten, nå har jeg tittelen, nå er det meg som skal arve alt sammen, nå har jeg den. Men jeg liker meg så bare noe inni her at nei, det ikke det jeg leter etter. Det går ikke. Så når det kommer til det punktet da, at denne velsignelsen skal gis, så blir det jo da rundt med forskjellige lurerier og forskjellige den ene løgn på den andre, på den tredje, på den fjerde. Og det, han bare roter seg inn i et løgnkaos som ikke ligner noe som helst, hvor han kler seg ut som broren sin. Og han sniker til seg farens velsignelse. Hvis jeg bare kan få pappas velsignelse. Hvis jeg kan få denne velsignelsen, da har jeg det bra. Hvis han bare legger hendene på meg og velsigner meg, da vil jeg kjenne at denne sulten på innsida, den vil bli stilt. Hvis jeg bare får det. Og likevel så ser jeg at det også ble gærent. For det ble bygd på helt feil grunnvoll. Så uansett, selv om han nå hadde da førstefødselsretten, han hadde absolutt alt. Faren hadde gitt ham velsignelsen. Det var ikke nok det heller. Det kunne ikke mette det som var på innsida. Så han drives jo da ut. Og ettersom han drives ut, så skjer det noe. Vi skal lese litt Bibel. Det i første Mosebok. Jeg kan jo ikke lese hele historien om Jakob, for da tar vi jo det. Vi kan jo bruke dagen, men jeg gir deg liksom bare bruddstykkene. Første Mosebok i 28, kapittel 28. Så har Jakob fått instruksjoner fra faren sin om å finne seg en kone fra slekta hos Laban. Og så gjør han som han får beskjed om, og så skal vi se, så skjer vi kan lese fra vers 10, bare for at vi får med oss den biten der. Jakob tok av sted fra Beersheba og ga seg på vei til Karan. Da han kom til et sted hvor han ble natten over, for solen var gått ned.
Han tok en av steinene der på stedet og la den under hodet, og så la han seg til å sove der. Da hadde han en drøm. Se, en stige var reist på jorden, og toppen nådde til himmelen, og se, Guds engler steg opp og steg ned på den. Og se, Herren stod over dem og sa, «Jeg er Herren, din far Abrahams Gud og Isaks Gud. Det landet hvor du nå ligger vil jeg gi deg og din ett. Din ett skal bli som støv på jorden. Du skal utbrede mot vest og mot øst, mot nord og mot sør, og i deg og i din ett skal alle jordens slekter velsignes. Se, jeg med deg, og jeg vil bevare deg hvor du går, og jeg vil føre deg tilbake til dette landet. For jeg vil ikke forlate deg før jeg har gjort det jeg har sagt deg.» Da Jakob våknet av sin søvn, sa han, «Sannelig, jeg er på dette stedet, og jeg visste det ikke.» Han ble grepet av frykt og sa, «Hvor forferdelig er ikke dette stedet? Her er sannelig Guds hus, her er himmelens port.» Jakob stod tidlig opp om morgenen, og han tok den steinen han hadde lagt under hodet og reiste den opp som en minnesten. Han heldte ut olje over toppen av steinen, og han ga stedet navnet Betel. Før hette byen Lus. Og Jakob gjorde et løfte og sa, «Dersom Gud vil være med meg og bevare meg på denne veien jeg går, og vil gi meg brød å ete og klær å kle meg med, og jeg kommer tilbake til min fars hus i fred, så skal Herren være min Gud. Denne steinen som jeg har reist til minnestein skal være et Guds hus, og av alt det du gir meg vil jeg gi deg tiende.» Amen. Det var det i vers 20 som jeg hadde lyst til å bare peke litt ekstra på. Han Jakob, han har jo kommunikasjon med Gud. Men han sier, «Dersom Gud vil være med meg og bevare meg på den veien jeg går.» Altså, han hadde ikke et personlig, dersom han sier bare, «Dersom Gud vil være med meg.» Han hadde ikke et personlig forhold til Gud. Og så sier han, altså, hvis Gud har blitt ta seg med, «Da, og hvis han da får meg tilbake, så skal jeg være.» Da skal han være min Gud. Altså, han har ikke overgitt seg. Han kommuniserer med himmelens Herre. Han har et Guds liv. Han har en kommunikasjon. Jeg vet ikke hvor mange av dere som pleier å snakke sånn med Gud sånn på daglig basis. Hvor dere hører stemmen hans klart og får instruksjoner. Jakob hadde det selv om han ikke var frelst. Selv om han ikke hadde et Guds forhold. Selv om han ikke kjente Gud. På den måten han snakker om liksom, guden til Isak, guden til Abraham, men han kjenner ikke Gud personlig, men han har en dialog. Han har syner, han får lov å se himmelske syner, han har guddommelige opplevelser, men han kjenner ikke himmelens Herre. Han gjør ikke det, han kjenner han ikke personlig, men han gir klar beskjed, «Ok, greit, hvis du gjør sånn og slik og ditt og datt, så skal jeg ta det, så skal du være min Gud.» Men han har ikke tatt ham imot som sin personlige Gud enda. Så kommer denne reisen, og han reiser til Laban. Det er masse forskjellige skjer, han blir jo lurt. Han får jo virkelig igjen for alt han selv har drivet av lurt. Årene, så han til slutt da, så kommer dette punktet hvor han har da tjent for disse kona og barna sine. Og han har jo da to koner. Og så kommer denne turen hvor han da er på vei tilbake. Han prøvde liksom alt for å stille denne sulten. Han prøvde alt. Kanskje det er liksom, kanskje det er da Abrahams, det å være i slekt med ham. Kanskje det, kanskje titler, kanskje førstefødselsretten, kanskje pappas velsignelse. Kanskje det å reise ut, kanskje det å ha gjort ditt og ha gjort datt. Og så alle andre ting enn Gud prøvde han for å mette dette av noe som var i ham, noe som drev ham. Fordi at han visste jo ikke da at han var utvalgt på den måten som vi vet i dag. Men det var noe i ham som dro ham igjen og igjen og igjen og igjen. Og så skal vi da til fortsatt første Mosebok, kapittel 32. Her er han reist ifra Laban, svigerfaren sin altså. Og så så jeg i vers 1 i kapittel 32, så jeg er litt spesielt, jeg har ikke lagt merke til det verset før, der står det, Jakob dro da sin vei videre, og Guds engler møtte ham. Og Jakob sa da han så dem, «Dette er Guds leir», og han kalte stedet for, ja, hva var det, Mahanaim. Ja.
Altså, han ikke frelst. Han kjenner ikke Gud. Han har ikke et personlig gudsforhold. Men han dras tilbake til fadershuset. Han ønsker å komme tilbake til pappa. Han ønsker å komme tilbake til røttene sine. Han ønsker å komme tilbake til der hvor han kommer ifra. Men han kjenner ikke Gud. Men likevel så er det engler som møter ham, og han ser dem. Og vi tenker, ja, det er jo bare fleste folk som gjør. Altså, vi kan se mye forskjellige tegn under, vi kan se syne, vi kan se alt, men det betyr ikke at du har saken din i orden med Gud. Det er noe med det at allikevel så er det noe som drar deg videre, hele tiden du bare drar deg videre, inn i at det må være noe mer. Jeg må reise tilbake der jeg kommer ifra for å finne det, tilbake til husets inngang, tilbake til der hvor det startet, tilbake til det reine der hvor alt sammen startet. Og han har denne dragningen tilbake, og disse englene møter ham, og han ser dem. Og så kommer han da, så må han da konfrontere broren sin, som han da har snytt. Han er vettaskrent for broren sin. Men vi ser denne, jeg hopper fort gjennom historien, for jeg vil ha tak i det her som det står, i min så står det overskriften av Jakobs kamp med Gud. Vers 22, kapittel 32. Her har han også igjen fått forsoning med broren sin. Alt er i orden, han har liksom alt er rødda opp, alt er sånn nå, og enda er det ikke nok, enda er det noe han trenger, enda kjenner han at her er det noe som må ordnes opp. Så det står her fra vers 22. Samme natt sto Jakob opp og tok sine 14 koner, de to trellkvinnene og sine 11 sønner og gikk over vadestedet ved Jabbok. Han tok og satte dem over elven og førte også over alt det han eide. Jakob ble så alene tilbake. Da kom det en mann og kjempet med ham helt til morgengrydde. Da mannen så at han ikke kunne overvinne ham, rørte han ved hofteskålen hans, og Jakobs hofteskål gikk av ledd mens han kjempet med ham. Og han sa, «Slipp meg før morgengryr!» Men Jakob sa, «Jeg slipper deg ikke uten at du velsigner meg!» Da sa han til ham, «Hva er navnet ditt?» Han svarte Jakob. Han sa, du skal ikke lenger hete Jakob, men Israel, for du har kjempet med Gud og med mennesker og vunnet. Da sa Jakob, jeg ber deg si meg ditt navn, men han svarte, hvorfor spør du om mitt navn? Og han velsignet ham der. Og Jakob kalte stedet Peniel, for, sa han, jeg har sett Gud ansikt til ansikt og enda berget livet. Og solen rant nettopp som han var kommet forbi Peniel, men han haltet på hoften sin. Jeg har lest så mange ganger den her, jeg slipper deg ikke. Og overskriften her så står det, Jakobs kamp med Gud. Men jeg er litt usikker på om det skal være den overskriften. Det burde være overskriften, Jakob finner det han leter etter. Jakob søker det han, altså Jakob finner det han søker. Jakob finner sin Gud. For han har søkt etter velsignelser i alt han har gjort, alt han har vært borte. Han har søkt overalt for å finne det. Og så står det her, så står det i min oversettelse, så står det ikke sant, jeg slipper deg ikke uten at du velsigner meg. Det finnes flere oversettelser, jeg vet om den biten der. Men vi har liksom lagt trykket på, jeg slipper deg ikke. Jeg slipper deg ikke. Velsign meg, velsign meg. Nesten som sånne bortskjøpte unger som sitter ved matbordet. Nå, jeg vil ha mat nå, jeg vil ha mat nå. Nå, ikke sant? Velsign meg. Du har lovet at du skal velsigne meg. Nå skal jeg ha det nå. Vi sitter liksom, på en måte litt sånn krevende. Men det er ikke det Jakob gjør her. Noen har lagt trykket på dette her med velsigner meg. Jeg slipper deg ikke uten at du velsigner meg. Så liksom fokus på velsignelsen. Jeg må ha velsignelsen. Jeg må ha liksom, velsign meg. Og så løper man til den ene etter den andre, så skal den be for den, og den be for den, skal dra på det møte og det møte. Velsign meg, velsign meg. Hvis jeg får din velsignelse, hvis bare du, og du har noe som er så populært i USA, som heter impartation. Impartation betyr overføring, og det er liksom det jeg har det i deg. Så skal du legge hendene på deg, disse store predikantene, og så skal du liksom få deres
salvelse eller et eller annet sånt noe greier. Du vet, det finnes ikke noen kilde som kan tilfredsstille det behovet du har på innsida som Gud har lagt der, annet enn det som Jakob egentlig sier her. Hvis du legger trykket på et annet sted, så sier det, jeg slipper deg ikke uten at du velsigner meg. Du, Gud. Du. Det er bare du. Da finner han det han leter etter. Han leter etter velsignelser i alt mulig annet, men der, i det øyeblikket, så kjemper han og vinner den viktigste kampen av alle. Jeg tror ikke han kjemper med Gud, jeg tror han kjemper med seg selv. Og Herrens engel var sterk nok, han kunne bare ha knekt alle bein i kroppen på han og bare overvinne han, men han lot han få lov til å kjempe denne kampen. Og så kommer dette her uttrykket, ikke sant, med at vet du, jeg må bare ha deg. Det er deg jeg må ha, Gud. Jeg må ha Abrahams Gud. Jeg må ha Isaks Gud. Jeg må ha den Guden som de hadde. Jeg kan ikke bare ha en teori. Jeg kan ikke bare ha religion. Jeg kan ikke bare ha opplevelser. Jeg må ha den samme Gud som Abraham. Den samme Gud som Isak. Den samme Gud. Jeg hjelper ikke at jeg bare har deres velsignelse. At jeg har stamtavla mi og at alt er orden. Jeg må ha deg, Gud. Du må legge handa på meg. Du må det. Og gjennom det så opplever han at Gud endrer hele hans identitet. Han bytter navnet hans fra Jakob til Israel. Fra den dagen bærer han navnet Israel. Og hvis du, for deg som tenker litt i forhold til Israel og Israels historie, ikke noe Israels profet eller noe som helst, men hvis du ser historien, hvordan Israel har kjempet og kjempet og kjempet og kjempet for å få Guds velsignelse. Og når de så ham ansikt til ansikt, han stod der, så kunne de ha sagt, der er det. Det er det vi vil ha. Men de så det ikke. De fortsatte å leite i loven og budet og i egne gjerninger og i sine profeter og i alt det her. De så det ikke når det var rett foran dem. Og de har ikke sett det enda. De forstår ikke at hvis jeg bare, hvis du legger handa på meg. Når de ser den dagen som Jesus setter føttene på Oljeberget, så skal vi alle se opp, og så skal de forstå. Det er jo deg vi vil ha. Det var jo det vi har lengtet etter i århundre, århundre, århundre. Det er jo dette vi har bedt om. Det er sånn det er. En dag skal de se opp på ham og stråle av glede og forstå. Og så kanskje de må kjempe sin kamp. Og så er det bare det at de har kjempet en kamp med seg selv, så vil de se på ham. Og så vil de si dette, jeg slipper deg ikke, Jesus, for du velsigner meg. Jeg har prekt det siste, jeg har bare sagt, jeg vil bare ha Jesus. Jeg vil ikke ha noe annet. Jeg vil ikke. Og jeg vet at det her er, dere sitter og dere er enige med meg, dere er ikke interessert i alle disse greiene og stafasjene og alt dette showet og alt dette som er rundt nå. Det er jo, det har kanskje alltid vært mye sånt, og det drar folk, ja, men det er ikke det du vil ha. Det er ikke det du vil ha. Det hjelper ikke om du er femte generasjons ignorant. Det har ikke noe å si. Stamtavla, de får deg ikke inn der. Det er dette som driver deg inni deg, som er sånn der, det er noe mer jeg må ha. Jeg må ha noe mer. Jeg lengter etter noe mer. Hvis jeg bare, hvis du velsigner meg, og det er noe med det der med at du, når du har den der sulten i deg, jeg slipper deg ikke før du velsigner meg, Jesus. Du, jeg må ha din hånd på meg. Det er deg jeg må ha. Du er den som er full av helligånd og ild. Du er min visdom, du er min kraft. Du er mitt alt. Det er ikke noe annet som kan tilfredsstille et menneskes hjerte enn å bli koblet på han som har skapt oss. Koblet på skaperen. På grunn av det ble Jakob i den lista. Jeg er Abraham, Isak og Jakobs Gud. Han er Jakobs Gud. Han er Gud for den som søker, den som leiter, den som også har alle erfaringer, men som kanskje ikke kjenner ham. Han er Gud for de som ikke får det til. Han er Gud for den som roter seg vekk. Han er Gud for absolutt alle. Han er Jakobs Gud, og så er jeg så glad for at han også var Jakobs Gud. Jeg er så glad at Gud fulgte ham og lot
englene være med han og beskytte han og tok vare på han og førte han tilbake til utgangspunktet, hvor han da fikk lov til å erfare at uansett hvor jeg leiter i hele verden, så hvis jeg bare kommer tilbake til der hvor jeg møtte han første gang, der. Og det er sånn som jeg merker selv at Gud drar meg tilbake til den dagen jeg ble frelst. Drar meg tilbake til frelsesfriden. Drar meg tilbake til den gangen som ikke alt var så mye greier. Og bare var sånn som du nevnte her, forelsket Jesus. Jeg kan ikke bruke samme ord. Nei, man kan kanskje ikke det. Men jeg har ikke noe bedre ord til å beskrive det. Du blir tussete, du mister helt hjernen, du har ikke anelse hva du holder på med. Det er alt frykt forsvinner. Den her er den helt sånn at når du er så opptatt og betatt av noe, at du glemmer å spise, du glemmer å, altså alle disse tingene hvor det er liksom bare, jeg vil bare ha deg, Jesus, det er ikke noe annet. Og det er klart, skal man leve sånn hele tiden? Ja, jeg tror det går an. Jeg tror faktisk det går an. Jeg tror det faktisk er meningen at vi skal leve sånn, og jeg tror han venter på oss. Vi venter på at han skal liksom, må du komme, og må du helbrede oss, og må du velsigne oss, og må du ditt, og må du datt, og må du sånn, og må du slik. Han venter på oss, han. Han venter på oss, sånn som Jakob, han sendte alle tingene sine, alt som var viktig for han, alle hans verdier, sendte han over elva, så var han igjen alene med Gud. Han visste ikke om han noensinne kom til å se dem igjen, men han visste at jeg trenger noe mer. Jeg må ha noe mer. Og han visste ikke om han kom til å overleve den kampen. Han hadde ingen anelse hvordan det kom til å gå med alle eiendelene og alt. Han visste ikke noe som helst med det. Og det var ikke det at han ikke brydde seg, men det var det at det var noe som var viktigere. Det var noe som var så ekstremt viktig for ham. Det var å få lov til å ha et møte med den levende Gud. Jeg tror noen Guds folk er der. Og lar dette bare flamme. Lar det ligge der. Lar det være der. At det, jo, vet du hva? At uansett, om jeg ser tegn, under og mirakler, det er ikke nok. Ja, vi vil jo se det. Ja, men det er ikke nok. Det kan ikke mette min sjel. Og Bjørn og jeg, vi er så takknemlige. Vi får lov å se stadig nå at mennesker blir berørt av Gud. Mennesker opplever å bli fylt med den hellige ånd. De opplever å bli fylt med Guds ild. De opplever å tale i tunger og alt det som hører med alt det der rundt der. De opplever å bli istandsatt og alt det. Vi ser at mennesker vitner om helbredelser. Men for meg, den er jeg ved Jesu føtter. En stille stund. Når ordet kommer fra hans eike munn. Det er ingenting annet som metter min sjel. Og ja, jeg elsker å se at han beveger seg i møtene. Jeg elsker å se det, for jeg beundrer ham når han gjør det. Det er helt vidunderlig hvordan den hellige ånd bare beveger seg og berører mennesker. Jeg elsker å se det. Men Solfrid vil bare ha Jesus. Solfrid vil bare ha Jesus. For det er ikke noe annet. Det er ikke noe annet kilde. Vi sang om kilden her. Det er ikke noe annet kilde. Det er bare Jesus. Han er døra. Han er veien. Han er absolutt alt. Og det er sånn jeg kjenner stadig at ropet kommer. Jeg slipper deg ikke. Før du vil synge. Du, Jesus. Bare du. Ingen andre kan røre av hjertet mitt sånn som han. Ingen andre kan forandre hjertet mitt sånn som han. Det er ikke noen mennesker, det er ikke noen predikanter, det er ikke noen menighet, selv om jeg elsker menighet. Det er ingen av de faktorene der, ingen håndspåleggelser heller, som har helbredet meg. Jeg var et vrak. Jesus har reparert meg innenfra og ut. Og det er bare Jesus. Det er ikke noe annet. Og ja, Gud bruker mennesker. Kontaktpunkt for tro og alt det der. Ja, han bruker mennesker. Han har valgt seg mennesker å bruke. Men det er ikke mennesker du behøver. Bare Jesus. Og det eneste jeg har lyst til å snakke om er Jesus. Det er ikke noe annet. Jeg tenker,
Jeg kan forstå et snev av det som jeg leser i Gamle Testamentet når jeg leser den sulten til Jakob, hvor han prøvde alle forskjellige ting. Den er leiten, den er søken som gjør at folk reiser mil etter mil etter mil etter mil. For bare et lite glimt av Jesus. Det er noe som driver oss. Det er noe som driver oss hele tiden. Vi ser det at når folk kommer til Guds menighet og de får et glimt av Jesus i menigheten, så blir de værende. Jeg selv møtte Jesus i en menighet for snart, ja, det blir jo 20 år til høsten da. Og det var liksom på en måte nesten ingenting som kunne få meg vekk derifra. Fra det rotsystemet. Fra den familien. Og når Gud begynte å flytte på meg og be meg om å flytte hjemmefra, flytte fra barndomshjemmet, det åndelige, så kjente jeg, ja, men, det er jo her jeg er født. Dette er jo... Men så er det noe med å være lydig, da. Og gå der hvor Gud ber en om. Og så når Gud planter en og flytter på en, så er det rett. Det er plantet over enda bekker, det er Gud som planter. Og Gud som sørger for. Så jeg tenker liksom, vi er så glad i å leite og få små smakebiter av Jesus. Og det skal vi. Hele veien, vi skal alltid være på denne søken etter å se ham. Du ser ham i mennesker, du ser ham i lovsang, du ser ham når du liksom, du ser ham i disse forskjellige tingene, så får du disse glimtene. Men det er den der, jeg skulle ønske du kunne gi etter, i hvert fall jeg prøver så godt jeg kan gi etter, for det der, du må velsigne meg, Jesus. Du får ikke hjelp om jeg blir skadet for resten av livet. Jakob, han ble... Fikk trøbbel med hofta. Men jeg vil heller gå halvt. Jeg vil heller ha en diagnose og kjenne Jesus enn å være helbredet uten. Jeg vil heller ha Jesus. Jeg vil bare ha Jesus. Og det er han du vil ha, og det er han vi vil ha. Det er jo, vi er jo så enige. Og når det er enhetsånd, det er alt mulig. Jesus er her. Det vet vi. Han er her. Han er her med helbredelse. Han er her med visdom. Han er her med løsninger. Han er her på alle vis. Og han er her fordi vi er her. Fordi han bor i oss. Og fordi vi har påkalt hans navn. Og han ønsker å berøre oss. Og det er sånn som i hvert fall sånn, alltid når jeg har noen form for type møter, så vil jeg alltid at det skal være åpent for forbønn. Altid. Ikke fordi at jeg kan gi deg noen ting, men fordi vi sammen kan forløse. For det er to og tre blir enige med det, sant? Og jeg tror at den Gud som har skapt deg, skaperen er her. Og når skaperen er her, så kan han gi nye kneskåler. Han kan gi nye hofteskåler. Han kan gi nye trommehinder. Han kan gi nye øyne. Han kan gi nye lunger. Han kan gi alt, for han er skapere. Han er miraklenes Gud. Han er den som du kan få lov å feste din liv til. Og du kan stille deg inn for ham, så kan du si, jeg slipper deg ikke. Før du, Jesus, legger ham opp. Før jeg kjenner din kraft gå gjennom meg, så diagnosene mine forsvinner. Jeg slipper deg ikke, fordi det er deg jeg må ha, Jesus. Om jeg så må stå her til morgen, om jeg så må bare holde fast, om jeg så må ha vondt overalt og være støl og stiv, om så alle ler av meg, jeg må ha deg, Jesus. Det er bare deg. Det budskapet han la ned i meg i dag. Det er budskapet jeg bærer, og det er egentlig budskapet du bærer også. Det er Jesus du vil ha. Gud, det er sammen.
himmelske far, du som Abraham, Isak og Jakobs Gud, du også vår Gud. Du vår far. Du faderen. Jeg bare takker deg for at du ga alt for å kjøpe oss fri fra alt av plager og alt. Takk at du, Jesus, valgte å gi ditt liv. Og du ga absolutt alt til siste dråpe. Takk at du har betalt prisen. At det ikke noen pris å betale. Takk, Jesus, at det du som sentrum for alt vi trenger. Takk, Herre, at på korset så utslettet du all sykdom, all synd, all skam, alt sammen. Og du naglet absolutt alt sammen til korset. Og takk at vi korsfestet med deg, Jesus. Takk at Bibelen sier at da lever vi ikke lenger selv. Men du lever i oss. Takk, Jesus, at ikke nok med at du gjorde det, men du gjorde mer, for du er alltid mer. Du gikk ned i dødsriket, og du tok nøklene. Og du har nøklen til døden og dødsriket. Og du overvant, ikke bare døden, men du overvant alt det onde. Du har seiret, Jesus, og du den mektige seireren som her. Så be jeg her om at vi bare skal få lov til å kjenne at din seier manifesterer seg midt iblant oss. At vi får lov til å kjenne hvordan sannheten setter oss i frihet. Om at du har forløst oss. Du vår forløser. Du vår gjenløser. Du vår frelser. Du den som har satt oss tilbake til den opprinnelige tilstand. Du har gjort alt ferdig for at vi skal vandre i det. Så Hellige Ånd, jeg ber om at du skal forløse helbredelse. At du skal forløse kraft til å tilgi. Kraft til å motta tilgivelse. Jeg ber her om at du skal bare la ditt blod virke midt iblant oss med kraft. Jesus, du Herre. Du Herre. Du Herre, Jesus. Takk, Jesus. Herre, jeg ber om at du kaller på de hjertene som kjenner at nei, det forbi, toget har gått. Jeg har ikke noe mer å gi. Jeg ber om at du kaller på de hjertene, Herre, for vi trenger alle. Herre, jeg trenger alle. Du trenger oss enda mer. Jesus, jeg ber om at du virkelig skal bare reise opp kjemper på dette stedet. Jeg ber, Herre, om en klar tale og visdom over dette stedet. At de skal få høre, sånn som når Jakob kunne høre din stemme, uten frelsen, uten å kjenne deg, så hvor mye mer skal ikke vi kunne høre deg? Herre, lær oss å høre. Lær oss å lytte. Lær oss til å forstå hva du ønsker for det som ligger foran. Lær oss å være forberedt. Og be jeg her om at ilden skal bare flamme opp. På en så kraftig måte at vi blir brennende i ånden gjennom hele sommeren og videre utover når høsten starter og menigheten og alt, så skal det være fulle hus, Jesus. Fordi du lever. Du lever. Herre, jeg slipper deg ikke uten at du velsigner. Det deg vi vil ha. Jesus, men amen. Hvis du har kommet hit i form av deg fordi du ønsker å møte Jesus og være sammen med Jesus og de hellige, men sammen med Jesus. Så hvis det er hjertets ropet ditt, at jeg trenger en berøring av Jesus, så vil jeg at du skal
gi en respons på det. Jeg ønsker at vi skal ha muligheten for type forbønn her. Vi kan sette noen stoler hvis du trenger å sitte. Men jeg vil at vi skal bruke tid på det. Hvis du kjenner at ofte jeg vil ikke ha sånn forbønn, så det kaffe nede og sånn etter hvert, så da kan de gå ned. Og så vi her og ber, vi som ønsker virkelig å kjenne Guds kraft. Du kan gå ned og drikke kaffe, så kan du komme opp igjen, så du kan være fri. Men jeg har lyst til at vi skal bare legge til rette, for at mennesket kan få lov til å slippe løs dette ropet, samme rop som Jakob. Jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Jesu navn. Amen.